Ja, det var Ove her, du ansatt i Cities Radio. Jeg var her forleden på siste helg, ikke sist helg, men fra en uke siden på Oasøy. Det var Korset på Oasøy som arrangerte konsertet. Og det var en gruppe som kalles for Telex. De skulle spille. Jeg hadde spilt før, de 14-15 år gamle. Men nå i bakgrunnen de spiller en sang som jeg har lagt selv, eller hele Oasøy har lagt den faktisk da. Det skal vi høre litt på før vi snakker videre med folk i hele tatt og spiller i gruppen. Kommer dere på å starte denne gruppen? Nei, vi tenkte på det for mange år siden. Ok, altså, det er kompen da. Vi er tre nina. Tenkte på så, hvor er kompengene til å kjøpe det for da? Ja, vel. Jeg synes dere er enormt gode spillere til å være så unge. En gang til. Jeg synes dere er enormt gode spillere til å være så unge. Ja, vi har ikke spilt engang i to måneder nå. Ja, vel. Men hva er det, hvordan kommer dere på navnet Telex? Nei, vi har blitt kranglet om navnet når du tenkte på. Eller, det kommer ikke noen forslag, men vi er aldri enige. Ja. Var det en som kom med det da, at det stod på en skrivemaskin. Sånn heter det. Så, det stod Telex da. Til et nummer til en bedrift, eller et firma. Så ble det det da. Vi er aldri enige om det. Ja, vel. Men jeg kan slippe dere til en til spiller. Hvem skal spille nå? Ja, etter da, den du vet, og Marius Møller, den som kommer nå. Ja, jeg må beklage den dårlige lydkvaliteten, men da jeg tog av dette her, så var det dårlig plassering og dårlig lyd inne i det lokale der, det var kriminellt. Men allikevel, vi skal gjøre litt grann før vi sveier ned og går videre i programmet. Altså, det dere har lyttet til nå, det gruppa skal jeg fortelle litt fra Oasøy. Jeg kommer sikkert til å høre at de om noen år, noen sammen, at de ikke kom til gang. Dette er det første konserten de på Oasøy. Ja, det er hele tatt, så de spiller i et lokale på Oasøy. Så vi lar det gå videre. Ja, vi sier takk for nå for denne gang, og vi håper at våre lyttere har hatt en begivenhetsrik kveld, og at de har hatt glede av å lytte til oss. Vi skal fortsette i morgen klokken 13.00, altså klokken 13 på formiddagen i morgen. Så hvis du har lyst til å høre mer, og dette har gitt mer smak, så skru du på da, på samme bølgelengden på radioen. Og vi er også tilbake neste, altså ikke neste, men om 14 dager blir det, til samme tid. Altså klokken 24.00, midnatt, med altså lørdag kveld, og samme tid søndag, så i morgen da, klokka 1. Og vi har da tenkt å avslutte her med en som heter Sov i ro med Amalgam. I Stavanger. Takk for nå, og ha en god natt. Så.
det, den er her for bare det. Cities Radio, den er her for bare det, bare det, bare det. Den er her for bare det. Cities Radio, den er nok her for bare det. Cities Radio, den er her for bare det. Cities Radio, den er her for bare det, bare det. Den er her for bare det. Ja, du hör nå på Radio Sirius, din egen radiostation här på Stavanger. Stavanger heter det, ja. La oss få litt allsang her nå. Nå tar man en gang til, for nå kan dere teksten. Den er for bare deg. La, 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 la. Ja, nå traller alle ned. La, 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 la. Cities Radio, den er for bare deg, bare deg, bare deg. Den er for bare deg. Cities Radio, den er for bare deg, bare deg, bare deg, bare deg, bare deg. Cities Radio, den er for bare deg. Cities Radio, den er for bare deg. Cities Radio, den er for bare deg, bare deg, bare deg, bare deg. Ja da, Cities Radio er Stavangers egen lokale radiostasjon, og vi håper at vi skal fortsette i fremtiden også. Så støtt opp om Fri Radio og Cities Radio. Det er i fremtiden det gjelder. This is the sound of Free Radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the stars.